det er meg, Janni. I dag er det søndag, som vil si at det er mandag i morgen. Som vil si at i morgen starter det en ny uke. Som vil si at nå har jeg litt panikk. Tingen er jo det at hvis det starter en ny uke i morgen, føler jeg at jeg på en måte må være klar for at det starter en ny uke i morgen. Og det er jeg ikke. Akkurat nå er klokken 8 på kvelden, og jeg må legge meg i alle fall klokken 12. Jeg kan ikke legge meg for sent. Men i denne videoen her, så tenkte jeg å prøve å fikse opp i livet mitt på 4 timer. Fra nå, klokken 8 til 12 i natt i kveld. Jeg føler egentlig bare jeg må fikse opp livet mitt, sånn at når jeg starter en ny uke i morgen, da er liksom, da er alt på plass, og jeg føler meg klar til å starte den nye uken. Det er greit å starte en ny uke med ryddig rom og sånne ting. Så jeg tenkte jeg kunne vise at jeg prøver å fikse livet mitt på 4 timer. I hele dag frem til nå, så har jeg vært med Theodor, så jeg har ikke hatt tid til å fikse opp i ting før nå. Det aller første jeg skal gjøre, er å ta de plantene mine som trenger det i badekaret, og så gi de vann. Jeg har allerede begynt å ta noen planter oppi. Jeg har ikke spist middag enda i dag, så det er det jeg gjør nå. Jeg sitter oppe og spiser middag. Jeg kjøpte to nye planter i dag. Denne og denne. Men før jeg setter de inn på rommet mitt, skal jeg bare potte de over i litt større potter. Fordi røttene stikker ut under. Jeg vet ikke om dette er riktig. Jeg bare gjør det og håper på det beste. Så håper jeg at jeg ikke griser for mye med jord. Jeg har også noen stiklinger her som er nødt til å gå opp i jord. Jeg skal bare gjøre det veldig kjapt. Nå er jeg ferdig med alt det plantegreiene, og klokken er 9:50, det er han ikke. Og klokken er 9:50, så jeg brukte litt lengre tid enn det jeg forventet at jeg kom til å bruke. Og nå er jeg litt stresset. I dag er det sånn 3 dager senere, og etter jeg var ferdig med det siste klippet, hvor jeg vasket plantene mine, tror jeg det var, gikk jeg i dusjen, og så sovnet jeg. Det synes jeg har null kontroll over meg selv og sovnet i dusjen. Jeg sovnet når jeg kom ut av dusjen, på rommet mitt, i sengen min. Jeg har kontroll. Men etter jeg vannet plantene mine og dusjet, greide jeg ikke å gjøre mer fordi jeg bare sovnet. Så i dag, som det er torsdag, skal jeg prøve å fortsette på å fikse opp livet mitt på et par timer. I dag har jeg vært på jobb. Jeg sovnet når jeg kom hjem fra jobber nå klokken 6:45. Og jeg har planer om at i kveld skal jeg greie å fikse opp i livet mitt. Jeg hadde lyst til å ta med det at jeg ikke greide å fikse opp i livet mitt på mandag. Fordi at av og til greier man ikke å fikse opp i livet sitt. Og nødt til å gjøre det et par dager etterpå. Og det er den dagen i dag. Jeg skal prøve å fikse opp i livet mitt nå. Det er aldri for sent for å fikse opp i livet, så lenge man gjør det. Det er jo også litt teit å si at jeg skal fikse opp i livet mitt. Jeg skal jo bare dusje og rydde. Men for meg så er det å få orden i livet. I dag sover jeg bare en halvtime når jeg kommer hjem fra jobb. Og nå skal jeg fikse livet mitt. Det første jeg skal begynne med er å rydde litt på rommet mitt. Jeg skal liksom ikke rydde og vaske hele rommet mitt sånn at det er ekstremt ryddig. Jeg skal bare gjøre sånn at det ser bra ut. Pulten min og nattbordet er så irriterende, for det blir så fort rotete, uansett når jeg rydder det. Så nå skal jeg bare ta og rydde dette veldig kjapt. Det tar egentlig ikke så lang tid. Jeg får ikke igjen skuffene, men det orker ikke jeg å tenke på nå. Nå skal jeg ta og rydde sengen min, og bytte sengetøy. Jeg har ikke så mye rot i sengen min nå, men jeg må bytte sengetøy og sånt. Da har jeg ryddet og reddet opp sengen min. Det er ikke noe særlig spesielt, det er bare hvitt sengetøy. Nå har jeg allerede gjort to ting som jeg vanligvis hadde brukt en hel dag på å gjøre. Så derfor skal jeg ta meg en Pepsi Max. Jeg liker egentlig ikke Pepsi Max så godt. Kulsyre. Det er veldig mye kulsyre. Jeg er ikke så glad i for mye kulsyre. Nå er jeg på vaskerommet og skal ta og vaske litt klær. Jeg skal egentlig bare vaske en genser, fordi at den er gul, og har ikke så mange gule gensere. Etterpå skal jeg lage min lunsj til i morgen, siden jeg skal på jobb i morgen. Men først skal jeg bare spise en appelsin, fordi appelsin er godt. Det er egentlig bare derfor. Jeg hadde bare lyst på appelsin. Jeg vet ikke hvorfor det alltid skjer. Nå skal jeg spise appelsin før jeg gjør neste ting jeg har nødt til å gjøre. Nå er jeg oppe. Jeg skal lage lunsj til jobb i morgen, siden det er greit å gjøre det dagen før. Det har ikke så mye å tenke på i morgen tidlig. Jeg tenkte jeg skulle lage meg polarbrød med prim. Jeg elsker prim. Da har jeg gjort klar lunsjen min til jobb i morgen. Nå er jeg på badet, og jeg skal gå i dusjen. Men først skal jeg ta på ansiktsmaske. Jeg skal ta og vaske ansiktet mitt og sånt når jeg er i dusjen, for det er mye lettere. Men jeg må bare ta på ansiktsmaske først. Denne ser ut som blod. Den er litt skummel. Nå er ansiktet mitt rødt og skummelt. Jeg skal bare ha den på et par minutter, og så skal jeg gå og dusje. Og så skal jeg bare ta og vaske den vekk i dusjen. Nå er jeg ferdig å dusje, og jeg skal ta på fuktighetskrem og serum og sånt i ansiktet. Jeg har egentlig funnet ut av det at denne videoen her inneholder egentlig bare ting som jeg bør prøve å gjøre hver kveld. Eller kanskje ikke det å bytte sengetøy, men det er mye i denne videoen her som egentlig bare er ting som jeg kan gjøre hver kveld. Så jeg vet ikke om jeg har fikset livet mitt, men det her er jo en bra start. Jeg vet ikke om det gir mening. Jeg har prøvd å ta vare på meg selv, og det er jo å fikse opp i livet mitt. Jeg er trøtt, klokken er 11, så jeg vet egentlig ikke helt hva jeg snakker om.
rom, for jeg er trøtt. Nå, når jeg skal legge meg, blir det sykt digg å legge meg, fordi at jeg bytter på sengen i dag. Og jeg har nettopp dusjet. Det er den beste følelsen noensinne. Jeg tror det var det. Jeg skal legge meg nå. Jeg ligger i sengen. Jeg sitter i sengen. Nå har jeg ordnet opp i livet mitt. Hvis du vil, så kan du følge meg på Instagram og adde meg på Snapchat. Og så abonner på kanalen min. Når jeg får 6000 abonnenter, skal jeg pante alle flaskene opp på klesskapet mitt. Jeg har null peiling på hvor mye penger jeg kommer til å få av det. Så jeg er veldig spent. Takk for at du så på. Vi snakkes i neste video. Ha det bra! Rainy day.